Der hvor Leif Ove Andsnes og Eva Bratholm var, der var det kolossal trafikk da. Vi får håpe fotgjengerfeltene er godt merket, og at lysene fungerer, og alle respekterer hverandres rettigheter i trafikken. Nå skal vi møte en hel blukk med fremskutte nordmenn. En hel skare, faktisk. Det er enkelt av dem som er etablerte artister. Andre av dem er ikke enda veldig etablert som artister, men prøver kanskje her. Og det litt spesielle ved dette følget av personer som er på vei inn, er at de egentlig fremstilles, ikke bare egentlig, de fremstilles av en enkelt mann. Han er svært allsidig begavet, spiller gitar, komponerer musikk, alt fra viser til symfonier, er i øyeblikket faktisk i ferd med å lansere seg på platefronten i USA, en innspilling med brødrene Mike og Randy Brecker, bør si noe til noen, usedvanlig bra amerikanske toppmusikere. Han skal ikke spille så veldig mye gitar her for oss, fordi jeg vet ikke hva han har gjort, så jeg ser som han har hoppet i strikken, og sånn synes jeg jo. Den var litt lang, kanskje, jeg vet ikke. Men i alle fall, her kommer herren som skal... Fordi i senere år så har denne mannen etter hvert utviklet sine ferdigheter innen revyfaget med spesialitet parodier. Mine damer og herrer, Kenneth Sivertsen. Der, bare en artist i Norge som lager sanger så blottet for humor og en slags tosseskap. Han får Tor Erling Staff og hans beryktede klientell til å fortone seg som et lystig utrykningslag i forhold. Når jeg har gått opp for sigaretter, da pleier jeg å sette på hans plate «Mor, jeg vil tilbake», og jeg stemmer i på refrenget med «Mor, jeg vil ha Teddy!» Nå skal dere få møte han, ladies and gentlemen, ta imot the one and only Jan Eggum. Jeg så full av depresjoner, hver sang trist dessverre, en natt, fordi det rimer på apoes i tåke tanker, tar meg med, et norskbill er jo alt jeg vil. Og er det leit nok, blir det låt av det, la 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 la, depresjon. Jeg tror jeg heller han i hånden, jeg ikke så gammel at jeg trenger å ha han på stativ, ikke sant? Jeg er voldsomt glad for å få være med i andre sammenhenger enn kun i antennetid, ikke sant? Og ha nye hender om Lady Di og de andre på Buckingham Palace i London, ikke sant? Selv om det er en røde tråd her for artisten som nå skal synge, vi vet at Lady Di har vært fryktelig forelsket i ham. Kanskje det er noe av årsaken til at ekteskapet sprakk med prins Charles, ikke sant? Hun var i alle fall så tynn nå på slutten at hun knapt nok fikk inn tempen, stakker. Her... Men hun var jo også opp alle på skummet melk, for mora var separert, så det kan også være en også. Her synger i alle fall Morten Harket for full hals til Lady Di, nemlig Take On Me, ikke sant? Charles went away, but I am here to look, looking for you, Lady Di. Come to me and stick in the temple, sailing away, I'll be here to looking for you and take on me, Lady Di, take me on, take me on, I'll be yours, Lady Di. Knut, kom inn her litt. Nå må vi ha litt åndelig perspektiv i dette her. Hvor er det åndelige budskapet i denne festen her? Hva sier for noe? Hvem er jeg? Det er biskop Jervel, tror jeg. Biskop? Teologiprofessor Jervel? Hvem er du?
Nei, det er... Hvor er vi? Er ikke Gjøvik, ja? Hvorfor dasket Zacchaeus ned fra morbærtreet? Nei, jeg kan ikke se... Det... Fordi han så Bjørn Eids få komme kjørende i en Jaguar av type 2C. Ja, da skjønner... Og det sto i skriften at Bjørn skulle komme. Nei, det sto ikke... Jo, det gjorde det. Bjørn er den eneste norske artist som kan synge sanger som både er tøffe og åndelige og artige på samme tid. Aha. Nå skal du høre Bjørn synge. Av og til så føler jeg bare angst av vakt. Men så lagde den der sangen en gang. Du og jeg har en Jaguar, og Jaguar er flott og fin. Han står parkert på den brede veien, tom for olje og bensin. Men vi skal finne bilen, få han inn på den brede veien. Smale sti, vet jeg. Kom, bli med meg på leit, skub i. Hva sier han, Jan? Som en kringkastingssjef, er jeg... Kan du sette noen som glor og ler, hold kjeften der oppe, fy for en stygg jakke du har for deg. Som kringkastingssjef er jeg veldig stolt over at NRK stadig er ved fronten og, og kjemper mot Flatland og Akerø og annen slags pakk. Og spillmannsprisen er jeg også ganske stolt over. Den har vi gjort såpass enkel at vi bare ser hva slags artister som har fått sex på terningkastet i VG og Dagblad, og de får prisen. Det er ikke noe flir av. Men vi bør være førevar med i NRK-sammenhenger, slik at vi stadig er, altså, føre. For eksempel, jeg, som en onkel av meg sa, han sa at det er bedre å være førdevar enn akkurat etter snar. Og det er for sent, det er som kjent for sent å hive ut katten når han har pist i trekspillskuffa. Derfor har jeg lagt en, jeg og Bjørn Haaland og et par andre sabbesar, vi har lagt, altså, et NRK-eid. Nå skal du høre her. Jeg heter Einar Førde og er som en kar. Nå skal jeg ta av luven av Dan Børge Akerø. Han ser ut som en sau. Jeg vet ikke lenge før han kaller seg for Dan Børge Akerø, men jeg skal vise snotten at jeg er ikke snøy, at jeg er ikke... Nei, det her gikk ikke så bra. Bjørn, du får holde til. Og TV-bilder kommer fra NRK. Tenk at de kan nyte med sammen!